Jakob, det ender 4-1 til Rosenborg til slutt. Hva skal vi si om kampen? Nei, vi begynner bra å gjøre akkurat som vi skal ut fra start og få oss en tidlig scoring. Men så kommer Rosenborg igjen, og vi vet at de har kvaliteter i laget. Selv om jeg ikke føler det var en 4-1-kamp, så har de på en måte marginene til å få med seg det her. Og det er litt av kunsten, og det har Rosenborg veldig ofte, så det er ikke tilfeldig. Ja, for det er litt som vi snakket om med BP, 4-1 på, det er kanskje ikke tilsvaret, kanskje ikke helt spillet ut på banen? Nei, det føler vi ikke nå. Nå får vi se kampen om igjen, og så får vi se om det er som vi føler selv da. Jeg føler vi gutter står på fra start til slutt, og vi gir på en måte ikke opp selv om vi får noen skåringer imot. Det er et par litt sånn diskutable situasjoner der med Tokki som mange mener skulle hatt straffe. Ja, det var både Tokmak og par som kanskje skulle hatt vært straffe, men samtidig så fikk ikke vi det, så det hjelper oss egentlig svært lite nå å stå og snakke om det. Og hva skal vi si om oppladingen til denne kampen? Hvordan har stemningen vært i troppen? Stemningen har vært fantastisk. Vi har hatt en veldig god uke nå i forhold til at vi fikk jo en veldig energiboost på forrige lørdag når vi holdt oss i siste sekund. Så dette var bare en kjempebonus å prøve å få med seg gullet hjem til Drammen. Men det gikk dessverre ikke i dag. Rosenborg trakk det lengste strået. Og blir det en liten ferie, og så blir det etter hvert, og så blir det en ny sesongoppkjøring? Ja, nå blir det godt med en liten ferie, men så blir det nok veldig godt å komme tilbake igjen i januar når vi lader opp til en ny sesong. Det skal bli bra.